Opplevelsen er jo ikke bare en sånn intellektuell bearbeiding, det er jo slik at de emosjonelt blir satt litt ut av spill gjennom den forførelse vi gjør inn i spørreskjema og inn i grupper med høyt tempo. Så de blir både emosjonelt og atferdsmessig involvert. Og når de da etterpå får anledning til å kunne dele tanker og utvikle det sammen, så har du på mange måter en erfaringssammenblanding mellom både atferd, emosjonalitet og tenkning. Og det er nok kombinasjonen av disse tre komponentene som er med på å kunne gjøre dette til et så kraftfullt verktøy, kraftfullt seminar. Et seminar som vi sier, du glemmer det aldri. Du tenker på det, du prater om det. Du går ut av rommet og du tenker, ser andre mennesker og tenker på, er de røde, er de blå, er de grønne?